Truls Paulsen var kongen av curling og millimeternes mester. Truls og laget hadde vunnet absolutt alt. Du må stå opp. Pelle skal tisse. Er det slåttlokk du går ut, eller? Hvordan går det egentlig med det? Kyss Pelle. Se på meg. Det går da like på sykehus med lungekollaps. Si maks 2-3 måneder hvis han ikke finner en donor. Truls må kjempe sin hardeste kamp noensinne. Vi skal redde deg ved Nagerland. Ja, vi må jo samle gjengen og vinne NM i curling. Og redde Gordon. Ses vi på planen. Kongen av curling må vinne. Koste hva det koste vil. Faen, jeg skal drive knikker av! Har speedos der. Ah.